Hei, jeg heter Jonas, og vil gjerne vise deg fremtidens Norge. Vi henter store inntekter fra vannkraften, oljen og gassen. Og fisken. I tillegg til avkastningen fra det store pensjonsfondet vi har bygget opp sammen. Men det er ikke dette som er det viktigste. Vår viktigste ressurs, det er menneskers arbeid og det vi har inne i hodene våre. Det er mange land som har både olje og fisk og store ressurser. Men når Norge er blitt et av verdens beste land å bo i, så skyldes det først og fremst at vi har klart å skape verdier og å dele dem rettferdig. Vi har små forskjeller mellom folk i Norge. Alle kan ta utdanning og få opplæring. Derfor har vi så mange som kan bidra med kunnskap og erfaring til å utvikle verdensledende teknologi, til å ta vare på våre eldre, til å kurere alvorlige sykdommer og til å møte vår aller største utfordring, klimaproblemene. Norge har i mange år hatt den laveste arbeidsledigheten i Europa. Vi kom oss godt gjennom finanskrisen. Men nå stiger arbeidsledigheten. Mange kjenner uro. Og særlig er situasjonen alvorlig for de unge. Arbeiderpartiet har hatt ett slagord gjennom 80 år. Arbeid til alle er jobb nummer én. Løsningen er kunnskap og kompetanse. Da trenger vi flere lærere, flere fagarbeidere, mer forskning, bedre omstilling, flere nye bedrifter. Og igjen er det tid for å si, vi skal bygge landet. Jeg håper du er enig med meg og stemmer Arbeiderpartiet.